Som sagt så heter jeg Sara Jaber. Jeg 17 år gammel, og jeg skal fortelle dere om mine erfaringer. Først skal jeg fortelle dere litt om hva Alna-skolen er. Det er sånn, på en måte ettermiddagsskole som holder på med et opplæringsprogram for ungdom mellom 15-23 år. Det er tilrettelagt for unge potensielle ledere, og det vi har at vi har en praktisk del og en teoretisk del. Den praktiske delen går ut på at vi får oppdrag fra ulike steder hvor vi skal være ledere for yngre. Da blir det barn, og da blir vi sendt av bydelen eller av i ulike idrettsforeninger. Men så har vi den teoretiske delen hvor vi har ulike kurser. Dette holder til på idrettsforeningen Furuset Forum. Vi har tre nivåer. Vi har 1, 2 og 3, og den tredje nivået er jeg med på nå. Og det går mest ut på det praktiske, siden vi har vært med mer inn på det teoretiske. En del foregår i ett år, og så får man kursbevis, og så starter man på det nye nivået hvis man ønsker det. Jeg har som sagt en god del erfaringer fra mitt tidligere liv, men jeg var jo 17. Den viktigste erfaringen jeg føler at jeg har fått er når jeg ble valgt ut av 5 norske til å delta på en Innovation and Creativity Camp i Brussel, sammen med 100 andre fra ulike steder i Europa og noen valgte land utenfor Europa. Vi fikk som oppgave å finne på noe kreativt og innovativt som kommer innenfor skole. Og det var EU-kommisjonen som var dommere, og det endte med at vi ble delt, så vi var ikke den norske gruppen. Vi var en representant fra ulike land, og jeg var heldigvis med den gruppa som vant, så jeg var den eneste fra Nord-Europa som kom hjem med seieren. Tusen takk. Jeg føler at jeg har fått veldig mye erfaring når det kommer til kreativitet, som jeg synes er en veldig viktig del i all den prosessen jeg har vært med på når det kommer til byutvikling og hvordan vi skal utvikle det nye Furuset, som vi har hørt veldig mye om. Jeg føler at jeg har satset veldig mye på når det kommer til fremtiden til Furuset. Og grunnen til det er fordi at jeg føler at vi må være med og gi noe tilbake til samfunnet, fordi vi skal jo bo der hele livet. Så men man kan også på mange måter si at det å ha ulike prosesser for å medvirke folk på det med byutvikling, hvordan man skal utvikle det området du bor i, det kan for det meste være positivt, men det kan også slå negativt ut. Og det vet jeg både prosjektledere, arkitekter og beboere er klar over, fordi man greier ikke å oppfylle alles krav. På den måten mener jeg at det kan bli negativt. Men for å forhindre dette har man mange spennende prosjekter og tiltak for å få med alles ønsker og få det til å bli opprettet. Og det føler jeg har skjedd veldig mye på Furuset den siste tiden. Vi har hatt mange ulike workshops, seminarer, møter og så videre. Det hele startet faktisk sommeren 2009. Da hadde vi workshops for alt fra unge, foreldre og senior. De kunne være med på å tegne sin der du bor, hvordan det skulle se ut, hva ønsker du. Man kunne liksom bare slippe fantasien løs og tenke det kan skje, det er ikke noe stoppe for det. Vi fikk mange gode forslag. Folk var ute og tok bilder. Man la merke til ting som man ikke var klar over tidligere. Og det var faktisk mange som deltok. Det var i alle fall 100 stykker. Og på disse samlingene skulle man
også prøve å få frem ting som man som kan være nytte av I fremtiden. Man måtte tenke langsiktig, man måtte tenke miljøvennlig og masse videre, masse annet. Utifra mine egne erfaringer så har jeg kommet frem til at den beste måten man kan tenke på å tenke langsiktig. Grunnen til det fordi at hvis man tenker på hva som skal skje I morgen, så blir det ikke sånn forventet. Og jo. Dette kommer også inn på miljøet og samfunnet man bor I. Man forandrer ikke bare utseende når man bygger eller pusser opp eller bygger om I et lokalmiljø. Man forandrer også på samfunnet og miljøet. Og man får nye mennesker I samfunnet, og enda viktigere, man får enda flere. Og det må man også jobbe med, og ikke bare med hvordan det skal se ut. Et annet prosjekt som vi hadde I vinterferien var det var I samarbeid med plan- og bygningsetaten og bydelen og Anna-skolen. Det var mange ungdommer som jobbet som offret hele vinterferien og jobbet hver eneste dag frivillig for å samle prøve å samle de fleste tanker rundt det med å få et nytt furusett med flere boliger, et nytt senter, verdenspark og så videre. Det endte med at vi skulle tenke kreativt, og vi satte en stor kunstig gressplen I midten av senteret. Vi brukte 2-3 dager på tegne og klippe fugler, papirfugler, og hadde ulike naturlyder. Og dette skulle på en måte vise det at vi må være mer miljøvennlige for å få det mer grønne ut av hverdagen. Og prosjektet endte faktisk veldig bra. Vi var mange mennesker som var ganske nysgjerrige på hva som skjedde. Og det viktigste jeg synes var med dette prosjektet var at vi hadde en postkasse som sto I midten av den gressplenen, hvor alle sammen kunne skrive hva de ønsker, hvordan de ønsker det nye huset skulle være. Og det en effektiv måte å få med de flestes meninger. Og det vi faktisk, jeg vet at plan- og bygningsetaten og de andre som jobbet med det har tatt det seriøst. Ja. Man kan på den måten si at vi har fått med de flestes meninger. Og vanligvis så egentlig ikke folk vant til at man blir spurt om å ta del I et stort prosjekt, som det å forandre et helt nærmiljø. Så det var mange som faktisk var veldig fornøyde og veldig glade for at de fikk det, og ganske spente på hvordan resultatet blir. Og ganske forventningsfulle også. Jeg har personlig bidratt med å få ungdommens meninger, når det spesielt har vært seminarer og ulike konferanser hvor jeg talsmann for ungdommen. Og jeg føler som sagt at jeg ikke har gått glipp av noe, og at jeg ganske glad for at man også vil ha ungdommens mening, for det jo vi som fremtiden. Og for det å bidra I så store prosjekter jo litt stas med tanke på at jeg ønsker å bo på Furuset, og at jeg kan medvirke og påvirke hvordan det skal se ut. Furuset jo en liten by med mange minoriteter, og det har et litt dårlig omdømme. Så jeg håper at prosjektet blir satt veldig seriøst, og at det skjer noe slik at vi kan føle at alt det som har skjedd seriøst. Og så vil jeg bare si at fra ungdommens side så gleder vi oss til å se resultatet, og vi håper at disse forandringene kan føre til at de fleste har lyst til å fortsette å bo I Furuset, og at det kan være et sted som mer miljøvennlig enn det I dag. Og ellers enn det har jeg egentlig ikke så mye å si. Takk for meg.